kontakt til en som skal forlate klubben. Vår hovedtrener Erik Løland gir seg etter denne sesongen. Og Brodd har gjerne lyst å overrekke en blomsterbukett til Erik Løland. Så jeg helt sikker på at vi kommer til å se Erik Løland på mange av Brodds hjemmekamper. Så til en annen kåring som vi alltid har. Det er nemlig Brodd-svermen som kårer årets spiller, basert på det inntrykket de har fått på de hjemmekampene og bortekampene de har vært med på. Prisen den ble første gang delt ut i fjor. Da vant Ole Fredrik Bergseth. Og de siste dagene så har det vært en avstemning blant svermens medlemmer, og blant mange gode kandidater så har svermen kommet til den konklusjonen at årets Brodd-spiller er nummer 1, Ole Fredrik Bergseth igjen! Og han får utdelt et bevis på akkurat det av svermens Bjørn Selbakk. Så kan vi presentere Brodds mannskap. Det er altså nevnt Ole Fredrik Bergseth i... Kom, Katrin Boks! Ta igjen nå! Okay.
i kampen mellom Rosseland og Sola. Nå er stillingen 5-0 til Rosseland. Og der blåser dagens dommer av kampen. Slutt resultat Brodd 1, Klepp 6. Og altså gjentar slutt 2-2 i Egersund, mellom Egersund og